Liebe Heilkunden, fort find mir aus. Mir wisst ich, es haben wir ja am Werden rund aus. Nie hätten wir tut mir länger tiefer in all das. Wir begynten zu reisen auf Ferien und Ungarn war es mal. Und das war Telt. Det var telt til Sørland, det var telt over til Sverige og til Danmark. Det var liksom den store verden for oss da, ja. Det var litt mer sånn at vi satte veldig pris på ting mer enn vi gjør. I dag tar vi ting mer som en selvfølge. Olja, liksom, när det började göra sig gällande att det började tjäna pengar och sånt så blev Stavanger en mer uppdaterad by, för det var en lite fattig by. Så jag sa tidigare att jag växte upp efter andra världskriget, född i krigen och växte upp efter andra världskriget. Så jag har ju fått med mig ganska mycket sånt. Ting, og det har jo vært positive ting som har kommet, ting som har kommet etter hvert alt. Ja. Og sånn som med at du kunne være hjemme med barn og sånne ting. Og sånt, det var det jo ikke når vi fikk ungene. Ja. Livet ble mye på en måte ikke rikere, men vi fikk anledning til å gjøre mye mer enn vi hadde trodd vi skulle få. Ja.